Det er Håvard, ja. Men han er kanskje ikke med i dag. Ja, ok. Men under løpet så tror jeg bare mute alt. Så kjører jeg musikk, egentlig. For jeg klarer ikke å prate uansett, så det...
Thank you.
Thank you.
Ja, det var tungt altså. Ja. Jeg er fornøyd med løpet mitt. Ja, nei, jeg er veldig fornøyd med mitt løp. Vi lå jo i den gruppa bak, hovedgruppa. Ja. Ja, du var med altså tetgruppa du. Ja. Nei, altså, jeg og sånn altså Eidsmo, vi hang med, men så klarte å spurt meg opp til to stykker, det gikk. Og da tok vi igjen de resterende. Ja. Nei. Nei, hva? Det var ganske, før jeg bare så på, jeg tror faktisk jeg tangerte personlig rekord faktisk i dag oppe Box Hill. Det er ganske fornøyd med. Ja, 9-12, men jeg var ikke med første pulja. Ja. Jeg tror faktisk jeg satt personlig rekord i dag, kanskje. Jeg hadde den forrige var fra 2020. Så det er fornøyende. Jeg har vært høy C, det er vel det jeg har vært. I 10-16 sykler jeg opp nummer to her, eller andre ganger. Så et minutt senere, sjekker Men jeg var litt redd, jeg var litt redd for dere, Håvard, for dere var jo ikke så langt bak oss. Og jeg vet jo at du er god av sport, så jeg var litt bekymret for at dere skulle komme opp. Ja, men det er bra. Det er bra. Nei, det er bra. Ja. Yeah. Prøv.